Hei, jeg er Terje Andersen, og jeg vil i dette høstsemesteret ved Handelshøyskolen i Bø lage videoer knyttet til mine forelesninger i strategifaget. Boken vi baserer oss på er Strategi en innføring. Dette er nytt av året, og jeg håper at videoene kan virke som en støtte i arbeidet i dette faget. Og jeg vil påpeke noen sentrale områder som vi har vært innom i forelesningene. Vi står nå foran et tiår med kanskje de største omstillingene som vi har sett på mange, mange, mange år. Dette vil påvirke oss som personer. Det vil også påvirke de strategiske valgene selskapene vil måtte ta framover. Og kanskje noe av det viktigste som jeg påpekte i forelesningen, er at vi som mennesker må være endringsvillige. Det er da vi kan overleve, og det er da vi også kan bidra til at selskapene kan utvikle seg. For det er ikke tvil om at det kommer store endringer. Noe som vil påvirke oss mest er digitalisering. Og innovasjon. Jeg skal si litt mer om det, men det var også noe jeg var innom mye. Og det som er vår utfordring framover som arbeidstagere og også for selskapene, er at vi forstår hvordan vi kan overleve og utvikle oss i en stadig mer digitalisert og sammenkoblet verden. Vi kan ikke lenger stole på intuisjon. Og derfor er forståelsen av strategi viktig framover for alle. Sentrale begreper som jeg kommer til å stadig komme tilbake til gjennom semesteret, er behovet for innovasjon, kontinuerlig innovasjon. Vi snakker om digitalisering, automatisering. Jeg mener at alt som kan automatiseres, vil bli automatisert gjennom roboter, bruk av kunstig intelligens osv. Så dette er en av de store driverne de neste årene. Den andre store driveren som alle snakker om egentlig, er bærekraft og bærekraftig utvikling. Og dette må vi forholde oss til, og dette kommer til å være et viktig element når vi skal diskutere strategiske valg. Så har vi omstilling og endring som jeg har vært inne på, som kommer til å skyte enda større fart. Og i bunn og grunn så ligger det med vekst, hvordan man skal overleve framover i en endret konkurranse. Når det gjelder selve strategien, så tenker jeg at vi må jobbe fram en god strategisk tanke, en plan, og vite hvordan man skal gjennomføre det, og faktisk gjennomføre. Jeg tenker at noe av suksessfaktorene har alltid vært, og vil også være, er egentlig kraften og gjennomføringen, altså gjennomføringsevnen, kraften til å handle faktisk, sette i verk det man planlegger. Så handler strategi om å velge en retning. Vi skal snakke mye om strategiske valg, hvilken retning man bør gå i, og hvordan man da prioriterer ressurser i forhold til det. Dette er kjernen i strategifaget. Velge en retning. Og så er det slik at det man planlegger er ofte det er forskjellig fra det man faktisk realiserer, fordi at underveis i jobben, spesielt framover nå, så skjer utviklingen så fort at tidshorisonten blir kortere og kortere. Man må bli mye mer fleksibel i å tilpasse seg den konkurransen som kommer, og nye teknologier. Denne modellen
Er det store deler av boken baserer seg på? Hver av de boksene er ett kapittel i boken. Og i sum så gir det en veldig god innsikt i hvordan man kan tenke inn og jobbe en strategi. Sånn at her er det både hvert enkelt kapittel som er viktig, men også se sammenhengene i den modellen her. Så ha med dere den modellen videre i tankene utover i semesteret. Så er det store spørsmål, da. Hvorfor lykkes visse bedrifter bedre enn andre? Og jeg mener at her ligger det veldig mye rundt strategiske valg. Gjennomføringsevne, måten å kunne henge med i utviklingen på, både digitalisering, automatisering osv. Og dette skal vi bruke mye tid på for å prøve å forstå hvorfor noen lykkes og andre ikke lykkes. Vi skal bruke en god del eksempler på begge deler underveis for å få litt innsikt i det. Vi skal jobbe først og fremst de neste ukene med den tradisjonelle strategitilnærmingen, som er basert på den modellen jeg viste i stad. Som handler om å utforme visjon, forretningsidé, mål, ekstern og intern analyse, som er to veldig sentrale kapitler i boken. Og hvordan man da, basert på den innsikten, velger en retning og gjør de valgene som vil påvirke utviklingen. Og så skal vi bruke også tid på selve iverksettelsen og evalueringen. I tillegg til det så er den andre nye tenkningen, moderne tilnærming, skal vi bruke tid på. Som handler om at man må handle mye raskere og tilpasse seg hurtigere og være mer dynamisk enn tidligere. Men jeg tenker at begge modellene er viktige å ha med seg. Og så vil det være den moderne tilnærmingen som kommer til å prege strategiarbeidet framover. Men uten å forstå grunnprinsippene, så vil det bli vanskeligere å jobbe raskere også. Veldig kort oppsummert. Første forelesning. Og da vil det komme en ny video hver uke basert på de forelesningene som kommer.